Sergej Kovalev vant comebacket sitt på poeng mot Tervel Pulev. Tervel Pulev er den yngre broren til Kubrat Pulev, og det her var debuten til Kovalev i vektklassen cruiservekt. Han har jo alltid vært i lett tungvekt, som er 79,4. Nå debuterte han i cruiservekt, som er 90,7. Han hadde jo ikke boksa siden november 2019, da han ble veldig brutalt slått ut av Canelo. Det har jo vært veldig mange datoer han skulle ha boksa etter det. Det har blitt avlyst av ganske mange forskjellige årsaker, blant annet at han ble dopingtatt. Han har hatt mye problemer på den personlige fronten, og han er nå 39 år gammel. Det er forresten samme alder som motstanderen hans, Tervel Pulev. Så det var liksom spørsmålstegn på forumet hvordan Sergej kom til å se ut etter det her. Og jeg vil jo egentlig si at det her var ikke Sergej Krøsser-Kovalev, men det var Sergej Jabber-Kovalev. Han har latt tilbake, eller gått forbi den poken av karrieren sin hvor han er crusher. Tidligere så tok han og kjørte over alle sammen, brutal slagkraft, slo ut folk med jabben, og var litt sånn nådeløs i stilen sin. Men nå har han blitt mer smartere, han er eldre, han er mer visdom. Han kaster ikke bort, han har jo alltid hatt en sånn har alltid vært litt kjent for å gasse litt, så det er det på en måte Andrew Ward tok og utnyttet litt på en måte, at Kovalev ikke klarte det å stå der alle rundene og ta kampen. Så han har blitt litt mer økonomisk i stilen sin. Han bruker jabben mest, og det er det som skjedde i denne kampen. Han begynte med jabben, og han avsluttet med jabben. Nesten alt han gjorde gikk ut fra jabben. Han slo jabben både oppe og nede. Det begynte angrepen og avsluttet angrepen. Han tok og slo høyre kryss, for ikke så mye til hodet. De gangene så høyre kryss til hodet, gjorde han det for å sette opp jabben, så han liksom tok høyre fram, og så avsluttet med en slags power jab. Høyre kryss gikk for det meste til kroppen, ellers var det ikke så mange hooks og kroppslag i det hele tatt. Det var for det meste jab, men han har jo mer enn har nok jab til å få respekt når han fikk respekten ganske fort. Pulev, jeg følte han begynte på en måte med riktig taktikk for å slå Kovalev. Han begynte aggressivt og fysisk, han ville gjøre det til en fight, men han ble neutralisert av jabben til Kovalev. Og jeg føler det er en av oppskriften til å slå Kovalev, gjøre det fysisk. Han vil ikke stå og jobbe på innsiden. Han synes det er veldig ukomfortabelt å bli slått i kroppen. Men jeg føler at Tervel Pulev, som har en veldig lang amatørkarriere med blant annet bronse i OL, og han tatt medaljer i flere av de store mesterskapene, han ble litt for endimensionell. Og det er jo på en måte mye av problemet til mange av de østeuropeiske boksene, at det blir litt for enkle i stilen. Det blir litt endimensionelle. Det er veldig gode på det de gjør, men det er veldig endimensionelle. Nå synes jeg jo jeg har sett flere av de østeuropeiske, blant annet mange ukrainer og sånn som blir proff i USA, som har litt flere dimensjoner i boksinga si. Så, men det Tervel er jo 39 år, han kommer fra Bulgaria, og der er det tydeligvis ikke så vanlig med å ha en litt mer sånn fleksibel måte eller stil å bokse på. Så han fikk på en måte ikke gjort det han måtte for å vinne. Han ble stående oppreist hele tiden, og han headhuntet litt mye. Og det var noen ganger han traff med høyre ganske bra på Kovalev, og jeg kjente at det satt litt og ventet noen ganger i spenning på å se om, oi, kommer Kovalev til å gå ned? Eller, ikke at han rystet, men jeg tror ikke jeg var den eneste som satt og ventet på at, oi, det kan skje noe galt med Kovalev nå, fordi vi har jo sett det før, og han har vært veldig sårbar. Og nå i en alder av 39 år pause, så tenkte jeg at det var enda stor risiko for at det kunne skje noe. Og så er jo spørsmålet, har Kovalev en fremtid i cruiservekt? Jeg tror ikke på det høyeste nivået, altså, for helt ærlig. Han har jo
gått nedover. En stund før han møtte Canelo, så hadde jo folk sett det beste av Kovalev. Jeg synes jo på en måte han ble litt sånn, kanskje ikke den første kampen i Ward, men den andre kampen så ble han på en måte litt, jeg skal ikke bruke uttrykket avsøtt, men han ble kledd litt av på en måte. Man kunne se en tydelig oppskrift for hvordan han kunne bli slått, og han har mistet litt av den auraen sin som er farlig i crusher. Men jeg synes han har fått en ganske fin identitet i form av en jabber Kovalev. Han kan gi problemer til de fleste, men jeg tror på det aller høyeste VM-nivået så har nok ikke så mye å tilby, tror jeg, i Cruiserweight. Så jeg håper jo at det her er det siste vi har sett av Kovalev. Han sa jo selv at han ikke var på sitt aller beste nå. Han har jo alltid hatt veldig ærlig intervjuer, kanskje ofte sagt ting som ikke burde bli sagt, men det her var på en måte veldig fint og ærlig. Og det er jo naturlig at han ikke er på sitt beste når han ikke har bokset på ganske lang tid. Og det var en debut i en ny V-klasse.